Ja, Marisa. 1-1 mot Kolbotn. Hvordan vil du oppsummere dette her? Jeg hadde jo... Ja, du spør vanskelig, fordi hele greia ble litt ødelagt for meg når jeg dreit meg på det målet. Men sånn skjer, og det får heldigvis bare skje nå. Men jeg synes Faisons egentlig vil kontrollere hele første gang. Det var dritartig å spille. Og så ble vi satt litt trøkk på... Ja, noen ganger er vi klarer liksom ikke helt å justere oss etter pausen. Og så river vi det fint av, skaper litt igjen noen ganger, og så dummer Bjørn på ball på slutten der, og da fikk de satt noen ganger. Men vi viser at det ikke er tilfellig at vi klarer å hamne opp med toppserien, så da er det litt deilig. Det var mye bra for meg i dag. Jo, men er det ikke greit da? Jo, det er veldig greit, og det som er fint er liksom at, for det første er det deilig å kjenne på at det betyr litt i dag også. Og så er det veldig mye bra å ta med seg. Veldig god i frispillingen i første omgang. Vi skaper en del sjanser. Og det er, ja, rett og slett fryktelig artig å spille fotball. Noe å ta med oss inn i sesongen. Ja, det er det. Fordi, som sagt, vi viser at det ikke er tilfeldig at vi står godt mot toppseriemotstand. Vi klarer å spilles ut fra toppserielag mot toppserielag. Vi klarer å skape sjanser mot toppserielag. Og da er det definitivt noe å bygge videre på inn i sesongen. Staven rykker opp igjen. Staven rykker opp igjen. Stadet krykker opp igjen.